Jep, klar. Det første at oss får beskjed over et samband vi bruker. Da kan være både lagledere fra oppi her og skipatrulje og diverse som Oslo om. Og da det vår oppgave å ta med oss bulken og være kjapp på plass. Hei! Hei! Har du slått det? Ja, jeg er skikkelig vondt i kneet. Og være kjapp på plass fordi at pasienten ikke skal bli nedkjørt. Prøv å få en god tone med pasienten og høre med hva som har skjedd. Fant du her, eller? Ja. Ja. Så fryser du? Nei, ja, litt kanskje. Det bare kneet du har vondt i? Ja, her. Kjenner jeg litt på det. Og så har holdt på gjespose der for å få ned hevinga. Det er ikke skal komme nok blodtilførsel sånn at det ikke blir hovent på grunn av ja, videre transport og når du skal legge på spjelk og så videre og sånne ting. La stiv oss av så det blir helt stivt. Sånn, er du klar? Sånn, ja. Fryser du? Nei. Er du klar? Ja. Jep, yes. Kjører oss. Da kjører oss. Og hvis det noe, så tar du det der. Få den opp i pulken, stabilisere den, frakte den ned på en trygg måte. Og da har jeg som regel en mann som med oss har kontakt med over samband, som kontakter enten ambulanse eller doktor. Så kan jeg jo ikke bare legge nedover når, hvis folk kommer, rennere kommer nedover her. Så fra oss får jeg beskjed til pasienten er her, så ja, 20 minutter, halvtime.